Hombre, je zei een tuit om nog kouder. Harry met een afdeelheid, mistrust lief. Vender en doel waren duur door voor wie. De nesten som elskov, trist som de eer. Har du bedt aftensbønn, bestemona? Det ser ikke ut som du ber, skatten min. Du bare ligger der og tenker på lyksaligheten du har i vente. Hasen, er alt i orden? Det er magen igjen, far. Men det går bra. Å ja. Helt fint. Vel. Elsker deg. Tror ikke jeg tar lett på mor. Sånn at jeg knapt klarer å holde tanken på de ensomme nettene som tjener. Men det suger margen ut av beina mine og ser deg ligge der urørlig og stirrer på meg så uskyldig. Ene som er vekk, det er deg eller meg. Nei, Georg. Vær så snill. En gang til, og denne gangen bruker du venstrehånda. Elskede, kvifor knibrusa med knena, til og med nå, på terskelen til evigheten. Forstår du ikke at det er den forferdelige kjøskheten, liksom? Hasen, nå er du våren lenge nok der inne. I hvert fall, tilbake til senga. Et øyeblikk. Sønn. Bløte, hvite låra. Disse pirkakte brysta. Disse grusomme knene. Repetes, du får plen. Unnskyld meg, frøken. Jeg vet det fjert. Jeg elsker når du gjør sånn. Så simpelt og gært. Jeg sitter på rommet.